Hva skal dere gjøre med premiepengene? Litt forskjellig. Vi skal donere bort litt, og så skal vi reise litt. Og jeg skal i hvert fall betale litt studielån, litt BSU, sånne kjedelige ting. Og så prøve å sette av en del lån. Ja. Og shoppe litt. Ja. Mortens favoritt. Ja, må shoppe litt. Ja, litt shopping. Ja, du trenger høstklær. Ja. Ny leilighet. Ja. Hva tenker du det? Ja. Og litt vinterklær, for jeg skal ta med på skitur til vinteren. Det gleder jeg meg til. Dere har jo sagt at dere vurderer å donere bort litt av pengene som dere vant. Har dere tenkt noe om hvem eller hva dere skal gi pengene til? Ja, vi har jo egentlig bestemt oss for å gi 50 000 til sammen. Mm. Og så skal vi gi litt til dyreorganisasjon. Vet ikke helt hvilken den om vi skal dele opp eller hva. Så jeg foreslo adopsjonsarbeid. Å finne noen selskap der som jobber med det. For det er noe jeg alltid har hatt veldig respekt for. Og hatt en nabogutt som har blitt adoptert. Så det er alltid noe jeg har hatt veldig respekt for. Da, som jeg har lyst til å kunne bidra litt med.